Et eksempel. Uttak K per termin. Du har 100 000 som du kan avse og som du setter i banken på en høyrentekonto. Renta er 7%. Du ønsker å bruke terminbeløpet du får utbetalt til godteri og snop. Høyrentekontoen har en årlig kapitalisering av renta. Og første utbetaling skjer ett år, det vil si en termin, etter at beløpet på 100 000 er satt inn på konto. A. Hvor mye kan du i fremtiden ta ut i fremtiden i hver termin, det vil si hvert år i all fremtid? Og kommenter svaret i A. La oss se på A og B først. Og her er det snakk om å leve på renta. Siden det er snakk om all fremtid, altså det evige tidperspektivet, så er det snakk om å leve på renta. Og i en tidligere video så vi på følgende setning om at dersom vi skal leve på renta, altså det vil si ha et sånn evig tidperspektiv, så er sammenhengen mellom uttak i vårt tilfelle da, per termin, K, og renta og innskuddet, K0, lik den formelen her. Altså at K er lik K0 gang her. Og vår K0, det er jo innskuddet vårt på 100 000 kroner. Så det her er lik K0. Og renta vår, det er 0,07. Og vi da bruker den formelen her. Så da får vi oppgave A. Så bruker vi formelen og får at K er lik K0 ganger R, der K er altså terminbeløpet. Og da setter vi inn tallet, altså først bokstav og så tall, nok ganger 0,07, og det er 7000 kroner. B. Da skal vi kommentere svaret og prøve å forstå dette svaret her. Og det som er viktige poenget her er at dette her er jo bare renta vi får, mens beløpet på 100 000 må forbli urørt. Altså, kommentar. Vi lever på renten. På renten og innskuddet. På 100 000 kroner er urørt. C. I stedet for å få utbetalt et fast beløp til evig tid, så ønsker du heller å få utbetalt et bestemt terminbeløp de neste 20 årene. Hvor mye kan du årlig bruke på snop de neste 20? Og da ser vi at da lever vi ikke bare på renta, da er vi i den situasjonen at vi i tillegg til renta også tærer litt av de 100 000. Og den situasjonen er også beskrevet i en tidligere video, og vi hadde også en læresetning i den sammenheng, nemlig at sammenhengen mellom K, som er altså uttak per termin i vårt tilfelle, da, og innskuddet K0 er gitt ved denne formelen når vi har en endelig N. Og den her, formelen er helt ekvivalente, altså de er likeverdige, så vi kan like så godt se på den her. Og når vi har en endelig N, for her har vi da N lik 20, så er det denne formelen. Og da får vi en litt annen årlig kapital sammenlignet med denne, så la oss sette inn og se. Altså terminbeløp. Da skriver vi først opp formelen som er K, som er K0 gange R delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss R i NT. Og så kan jeg sette inn tall, og K0 er 100 000 ganger renta som er 0,07. 1 minus 1 delt på 1 pluss 0,07 opphøyd i 20,
nok. Og setter vi det her inn i en kalkulator, så får vi 9439 kroner. Og det skal vi kommentere, det svaret i C. Og da ser vi det at når vi sammenligner med det her, så ser vi at vi får litt mer utbetalt her. Men minuset er jo at etter 20 år så er vi blakk. Slik at her kan vi leve på 7000 kroner til evig tid, altså vi lever reindyrka på renta. Mens her så tærer vi av grunnbeløpet vårt, tærer vi på innskuddet vårt på 100.000, og får selvfølgelig da litt mer å rutte med, men da tar det slutt etter 20 år, og da er vi blakk. Så la oss bare skrive det som en liten kommentar. Det. Dersom vi tærer av innskuddet på 100.000, så får vi mer utbetalt per termin, som er år da, i vårt tilfelle, men vi blir blakke etter 20 år. Det er kommentaren. En avsluttende kommentar er det som står her. La oss se litt på det, at du heller, det som står her, første utbetaling skal skje ett år, det vil si ett termin etter første beløp er utbetalt. Og det husker vi, det er jo den forutsetningen som står der, det er jo nøyaktig det samme som står her, at denne formelen her forutsetter at første utbetaling skjer en termin etter at startinnskuddet på 100.000 er satt inn. Og den formelen her, når vi utledet denne, så hadde vi følgende tidslinje og følgende bilde. Og det er jo denne bildet her vi utledet denne formelen på, og her ser vi at første innskudd skjer her. Altså, første terminutbetaling skjer her, og det er en termin etter at innskuddet på 100.000 er satt inn. Så den forutsetningen her, i den læresetningen som vi benytter oss av, den står faktisk her. Første utbetaling skal skje ett år, det vil si en termin etter at beløpet på 100.000 er satt inn på konto. Så da ser det her ut til å stemme.